Helt greit. Nå stoler jeg på deg. Nå kikker jeg ikke etter beina mine, altså. Knekker du beina mine, så blir jeg pudden. Nei, han var mye lettere å... Altså, Ja. Han var nesten umulig når det ikke var det fart på. Nei, faen! Ai, den var fin! Den var faen meg fin, Odd. Jeg er litt skeptisk til inn mellom trærne. Jeg står på stive.